Mange takk, president. Siden Stortinget mangler et regelverk hvor representanter hurtig kan ta opp saker av interesse, så benytter jeg en del av mitt innlegg til å snakke om situasjonen ved Camp Ashraf i Irak. Vi så dramatiske bilder av 3400 mennesker som ble angrepet av irakiske sikkerhetsstyrker nå i helgen, og utvilsomt både drepte og skadede i det angrepet. Det beklager jeg sterkt. Jeg vil rose utenriksministeren for sin tydelige holdning i forhold til at her det irakiske myndigheter som ansvarlig for beboernes sikkerhet, og at man så tydelig går mot vold og voldshandlinger mot innbyggerne. Dette handler hverken om deres historie i forhold til om de tilhører en terrorgruppe eller ikke, men dette handler om enhver innbyggers rett til å leve uten vold og i frihet og fordragelighet når man ikke har begått kriminelle handlinger. Så over til saksordførers merknader og denne saken spesielt. Jeg synes jo det var merkelig når saksordfører var norsk FN-delegat og ble sittende og høre på Ahmadinejans tale i FNs generalforsamling. Men jeg vil likevel si at vi står felles her i ønske om et demokratisk Iran, og felles med Fremskrittspartiet i forhold til det formålstjenlige knyttet til å bidra fra norsk side for å få det til. Så Høyre og Fremskrittspartiet uenige i virkemidlene knyttet til det. Men der hvor vi krystallklare begge to at et Iran som demokratisk har ikke et prestestyre. Et Iran som demokratisk har folkevalgt regjering som munner ut i folkets egne ønsker. Når man nå ser et så stort antall henrettelser i løpet av det siste året, men også henrettelser av barn, så det et klart brudd på menneskerettighetene. Det ikke mulig å forene respekt for det enkelte mennesket med hverken drap og henrettelser, og enda mindre når det gjelder mindreårige. Jeg jo helt enig igjen med Fremskrittspartiet om at det grunn til å stille seg noen kontrollspørsmål til verdien av dialog. Men samtidig mener jeg at verdien av en politisk boykott for Norge alene betydelig mindre. Så langt har jo ikke dialogsporet kommet frem til noe håndfast, hverken når det gjelder atomprogrammet til Iran, eller når det gjelder demokratisering eller respekt for menneskerettigheter. Problemet igjen at en norsk tilstedeværelse, eller minsket tilstedeværelse, vil igjen gjøre at vi sitter med dårligere informasjon om hva som faktisk skjer i Iran, og det vil også kunne sende gale signaler om at Norge går en alenegang når vi nettopp vet at vi betydelig sterkere når vi står sammen, for eksempel knyttet til EUs utvidede sanksjonsregime. Jeg vil jo også si i så måte at den norske ambassaden bør være enda tydeligere med sin kontakt med opposisjonsgrupper og det sivile samfunnet generelt i forhold til å hente hjem informasjon om faktisk hva som skjer. La meg også avslutte med å si at vi må fra norsk side aldri være i tvil om at det som står øverst i forhold til norsk Iran-politikk nettopp ønsket om et demokratisk Iran som tar befolkningen på alvor. Et Iran som ikke lenger destabiliserende for regionen som landet så i aller høyeste grad i dag, og et Iran som tar menneskerettigheter på alvor og faktisk lærer litt av den stolte historien Iran har, hvor man har en flere tusen år gammel historie med mange flotte eksempler på at nettopp menneskerettighetene blir respektert.